Synes du at det vanskelig å få tid og anledning til å snakke om tro og misjon med barna og ungdommene som du har rundt deg? Kanskje Deleboksen kan hjelpe deg? I boksen finner du 365 kort med 5 kategorier. Morsomme aktiviteter, spørsmål til samtale, bibelvers, bønneemner og minibiografier om inspirerende mennesker som eller var gode til å dele. Så enten du har 2 minutter eller hele dagen, så kommer du til å finne kort som passer. Kortet er laget for å brukes av familier, men de passer også i barnegrupper, på korøvelser eller i kirker. Deleboksen kan kjøpes i NMS og NMSU sine nettbutikker.